I dag skal Henki møte ikke bare en, men 10 flotte damer I håp om å finne kjærligheten. Mens resten av gutta sitter på bakrommet, skal Henki på date med en og en for å velge ut hvem han vil ha med videre. Så kan jentene bli eller dra. For Henki I siste runde skal gi den klassiske røde rosen til den han vil leve lykkelig med alle sine dager. Episoden sponset av Fun Light og Big One. Jeg har hørt at det jævlig mye fine damer. Det 10 damer som jeg skal prøve å snakke litt med. Jeg tror at jeg faktisk kommer til kanskje å finne kjærligheten I dag. En dame, hun må være artig. Hun må le av 90% av det jeg sier. Og så må hun se bra ut, ass. Det går bra, vet du. Henki, vi skal cancele deg, motherfucker. Hei, hei. Var det bra? Yes, med deg. Ja, bare bra. Det var det. Jeg må bare ha en litt nervøs. Jeg må bare ta en selvsikker fra start her. Ja, og så raper du noe jævlig. Ikke hånda der, da. Hånda der, da! Skal bare trekke meg fingeren. Se på. Jeg trodde det skulle komme andre veien. Det første gang jeg datet en fra... Som svart. Nei! En som fra andre bakgrunn I meg selv, da. Ja. Så hva egentlig som skal til for at jeg får en pass akkurat mot deg? Hva da? Hva skal til for hva? Nei! Hva gjør? Han spør om en pass. Nei! Å få en pass på akkurat da, det? Pass? Hva betyr det? En pass. En pass? Ja. Hva en pass? Ok. Mm. Hva heter du? Jeg heter Laila. Laila? Mm. Læreren min heter Laila. Mm. Hva jobber du som? Jeg som kunderådgiver. Innenfor hva? Bank. Innenfor bank, ja. Mm. Nå har jeg en god del på kontoen. Mm. Kan jeg gjette sånn cirka hvor mye jeg har? Du ser som person som tar Klarna på Burger King. Klarna på Burger King? Ja, som Foodora. Du sa Klarna på det. Det den typen du gir opp. Og så tar jeg, da. Ja, jeg synes vi har gått kjent, da. Det hyggelig. Takk for det. Håper at du fornøyd. Ok. Ja, bare hyggelig. Håper at du fornøyd. Hva faen var det der? Hva var det der? Det blir nei. Det blir så nei. Jeg synes det var bra, da. Så det var lettest. Det en av de bedre datene. Ja. Nice. Du hadde risk-gamer like langt hos deg, altså. Hei, Malin. Hei, Henrik, hyggelig. Kan du kjøre 360? Kjapt. Ok, Malin, hyggelig. Snakk dritt om eksen. Du ligner litt på eksen min. Ok. Og hun ser jo bra ut, helt selvfølgelig, men... Personligheten ikke helt fin. Får litt sånn samme vibes, egentlig. Var det sånn samme vibes? Du har ikke sagt et ord, ja. Men, okay. Heidi, hvor mange har du ligget med? Body count? Nei, det skal du ikke spørre om. Ok, for da det ikke samme som eksen min, for du ligger på en sånn 400-500. Åja, nei, det ikke nærmere. Ok, for det synes jeg ganske nasty. Ja, det nasty. Spør, hva tror body counten din her? Men body counten min, hva tror du ikke? Du skal være helt ærlig. Aner ikke. Tippe. Så res meg opp. Hva tror du har body count? 50, kanskje? 50? Ja. 50? 50. Nei. Ikke jeg stolt ut å si 3-siffra. 250. Ok. Det ikke du noe for meg. Hvorfor ikke? Både kan, skal ikke ha noe å si da, egentlig. Men ok, hva jobber du som? Sykepleierstudent. Sykepleierstudent, ja. Så jeg jobber I helsevesenet. Hva du gjør da? Mm. Jeg har jo vært innlagt I en par måneders tid. Psykiatrisk. Det var funnet. Nei, da, unnskyld. Ja. Ja. Den latteren der. Ja. Det mulig å endre litt på deg, eller? Ja. Hæ? Ja. Ja. Det var time, ja. Det var litt av en date. Hva er det? Nå ble jeg jammen kjent med deg. Ja, det er. Å, hyggelig, Malin. Ja. Jeg kjenner ikke på ekte, ja. Men han kommer jo ikke til å få noen videre dates. Jeg tror faktisk vi må hjelpe han litt. Det der var jo bedre date enn forrige, vel? Hei, Henrik. Sofia. Sofia. Hyggelig. Sofia. Hyggelig. Jo, tusen hjertelig takk. Er du nervøs? Jævlig nervøs, faktisk. Spør om hun miljøbevisst. Ja. Er du miljøbevisst? Om jeg miljøbevisst? Bevisst, ja. Det et viktig spørsmål da jeg kjente første date.
Første spørsmål, miljøbevisst. Er det det første spørsmålet du sier på første spørsmål? Det er alltid, uansett. Liksom. Jeg kjører, du miljøbevisst, eller følger du bare et Breivik på Instagram? Det er to spørsmål han stiller. Om jeg miljøbevisst? Sikkert ikke nok. Nei. Det tviler jeg på. Er du feminist? Du er ikke så feminist heller, da. Er jeg rødstrømpe? Nei. Ja, du er ikke? Nei. Ok, da er du akkurat innenfor min smak, da. Og du følger ikke bare et Breivik på Instagram. Jo, det gjør jeg vel, tror jeg. Ja, da er red flag, da. Da har jeg bare, kutt daten akkurat her. Ja, da driter vi i hele greiene. Hva jobber du som? Jeg jobber som lærer. Du ligner på en lærer. Du prikk, ikke sånn at jeg gjør det. Du prikk lik læreren min. Ja, er det bra, eller er det dårlig? Nei, jeg var ikke så glad i akkurat din lærer. Var du litt forelsket i læreren din, liksom? Eller var du ikke forelsket i læreren din? Nei, ikke akkurat din læreren. Var ikke så forelsket i. Hvor bor du da? Jeg bor i Fredrikstad. Gjør du det? Yes. Bestefaren min er fra Fredrikstad. Nei, jo, det er han ikke. I det krysset mot Rema 1000 her. I det krysset mot Rema. Vi har liksom 7 Rema 1000 butikker. Hvilket kryss? Hvilket Rema 1000? Det litt oppi bakken der. Oppi bakken der, ja. Ja, der, ja. Ja. Skjønner ja, akkurat hvilken nummer. Onkel Ronny heter han, ja. Da synes jeg du skal komme på Idyllfestivalen og spille den låta. Ja, det tror jeg hadde vært. Ja, ja, da er null stress, da. Men du er jo... Nei! Faen, her førte jo bra. Ok, hyggelig. Veldig koselig. Veldig hyggelig, veldig hyggelig. Hva synes du? Er dame for deg? Problemet er at daten gikk ganske bra. Mm. Men det ser ikke ut som en dame for deg. Men det er fortsatt ikke en dame for meg. Men det er ikke et problem. Nei, plutselig når vi blir mer kjent, da er jeg plutselig dame for meg uansett. Men av de tre så langt da, tror du hvor mange tror du sier ja til deg? Hun der sier ja. 100% at hun der sier ja. Nei, det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Er du miljøbevisst? Er du feminist? Er det første du spør om, sa hun? Er du... Nummer 1 og 2? Nei, jeg tror ganske jeg kan ikke nei, altså. Nei, vi skal prøve å ikke interfere så mye nå, da. Gjør din greie, og vær stolt av det. Oi, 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 nå er standarden satt, vet du. Hei. Nå prøver du å få et ja. Hei. Hei. Henrik, hyggelig. Ragnhild, hyggelig. Ragnhild, hyggelig, satt han her. Ja, takk. Det er bra, Ragnhild. Å, herregud, lukta godt. Hva? Lukta akkurat maksen min, så den er grei. Men, ok, Ragnhild, hva jobber du med? Jeg tenker master i psykologi. Master i? Psykologi. Psykologi? Så det betyr at du kan play meg på både psykologi og andre ting, da? Ja, mest sannsynlig. Ok, så hvis du kan lese meg noe, hva svarer jeg egentlig? Du tenker på eksen din. Nei. Ikke. Nei. Jeg prøver å glemme det. Men, ok, så du jobber som psykologi, ja. Hvor er du fra? Jeg er fra Ulsteinvik, hvis du vet hvor jeg er. Ulsteinvik? Ja, for jeg har en onkel som er like utenfor. Og? Onkel David. Onkel David? Ja. Onkel min heter David. Nei. Hva er målet til livet, Ragnhild? Målet i livet? Det å aldri jobbe. Skal vi egentlig bare finne en mann som har nok cash til å ikke jobbe? Nei, jeg er den rike mannen. Du er den rike mannen, ja? Ja. Ok. Så du trenger ikke en mann som har nok cash eller sånne ting, da? Nei, jeg ser. Nei. Hva er målet? Å bli kjendis, liksom, eller? Nei! Åh! Bli kjendis! Hvorfor i helvete? Hva er målet, da? Bli kjendis? Hvorfor skulle det vært målet hennes? Nei, jeg vet ikke. Så du ikke trenger jobb? Ja, men jeg er still figuring it out. Åh, du gjør det, da. Ok, bor du i Norge? Ja. Hvor bor du? Oslo. Du bor i Oslo, ja? Ja. Men du er ikke fra Oslo? Nei. Hva som får deg til Oslo, da? Studie. Studie? Hva studerer du? Nei. Det har du ikke nesten ikke å se på. Han snakker jo så inn i helvete fort og mye. Du studerer psykologi. Ja. Skjer du, jeg følger med. Ja, så bra. Jeg er litt nervøs av. Hva synes du om været? Å fy! Er det verste hittil, eller? Fy faen, hva suger! Det er litt kaldt, ja. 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 Jeg var litt nervøs. Ok, det var fint. Hyggelig, Ragnhild. Ja, hyggelig. Nei, hva er det du driver med? Jeg fucka opp, ass. Ja, ja, no shit, da. I to min så fucka det opp. Hun har så jævla fine øyne. Du må bare... Sitte her bare. Ja, og jobbe sånn, da. Hvor er du fra? Henke, ja, neste date nå, så er du litt mer nedpå. Tenk at hun er naken. Ikke sitt frem på sånn, og så... Husin er jo... Ta det litt roligere. Tenk nå sånn, hvis de ser på journeyen, det er din hero journey. Alle må treffe bunn før de kan gå opp igjen. Ja, ja, ja. Så nå har jeg vært ned. Nå har du vært ned. Og nå skal jeg opp. Jeg startet med eksen min, da. Ja, det er ja. Uten at vi ba dem å gjøre det. Ja. Ja, men jeg tror han er veldig nervøs, ass. Han er pressnervøs. Ja. Ja. Men bare si at du er nervøs, fordi de er så søte. Det er en fin start, liksom. Mm. Nei.
Hallo! Hei, hei! Vi har møttes en gang på en par gang før, vi. Hva sier du at? Vi har møttes en par gang før. Det tror jeg faktisk ikke. Ja, opp her. Oh, ja. Kun opp her da, ikke ellers. På dassen? Ja, ikke sant? Vi møttes på dassen. Ja. Ja, hvordan går det da? Går bare fint. Litt nerve. Jeg ble litt nervøs selv da, du var så søt. Åja, det var hyggelig. Hva heter du? Melissa. Melissa heter du, vet du. Ja. Ja. Hva jobber du sånn? Jeg jobber som helsesekretær på et sykehus faktisk, i Kristiansand, så jeg bor jo egentlig ikke her. Åja, du kom her kun for meg? Tok hele turen hit for deg, ja. Å, det var snitt da. Prøv å ro den her i land. Prøv å få et ja nå. Bare smooth, la de prate. Ja, hva liker du å gjøre? En av favorittyrkene mine er jo helse. Ja. For jeg trenger noen som tar litt vare på meg. Jeg trenger noen som kanskje pusker meg litt på ryggen på kvelden. Det kan jeg ordne, vet du. Og du fikser det? Ja, ja, ja. Så kan jeg kanskje gi litt tilbake med det jeg kan bistå med. Kanskje, ja. Men ok, hva er målet ditt i livet da? Få meg kjæreste. Og målet er kjæreste, ja? Ja. Det er ikke derfor du er, eller er det? Jo, aldri hadde kjæreste før, vet du, så det er på tide. Det er på tide, da har vi et fellesmål da. Mm. Du er fra Nordland, spør om jeg fisker. Mm. Det er en ting jeg forbinder med Nordland, det er fisking. Fisking, ja. Fisking, ja. Er det en fisker? Litt faktisk, ja. Jeg er glad i å være på fisketur, så det kan jeg ta deg med på. Ja, da kan du se på torsken da. Ja. Vi skal ikke dra det helt dit enda, det er første date. Mm. Men jeg synes du så veldig bra ut. Veldig fine øyne, fine bryn. Spør om hun synes du var fin. Synes jeg også bra ut, eller var det? Absolutt, ja. Du hvor gammel er du egentlig? Ja, da er vi jo ganske like siden da. Ja, men jeg vet ikke hvor gammel du er. Hva tror du? Jeg vet ikke, folk... 0-0, kanskje? Ja. Du er det, ja. Nei, 0-1. 0-1, ja. Jeg er 22 år, er du? 24, faktisk. Ja, men hvitt lammkjøtt må det gå an. Ja. Hæ? Ja. Du svarer jo ikke. Han er skikkelig dårlig, altså. Mm. Veldig hyggelig. Det er skikkelig, ja. Hyggelig å treffe deg. Takk, ja. Ligger, ass. Ja, det var bedre. Bedre, ikke. Der tror jeg du får ja. Ja, jeg tror det. Den synes jeg var fin, altså. Ja, det er bra, det er bedre. Hva er målet ditt på livet? Ja. Hva er målet for livet? Den er litt stor. Den er litt seg å få, eller? Ja. Det er en, det. Ok, så la dem prate mer, da. Ja, så la dem spør. Nå skal jeg si noe, og så skal vi se hvordan de prater. Hva er det bestilt? Helt fint. Litt. Ja, ja, det tåler vi. Vær silky smooth som A$AP Rocky, liksom. Hei! Herregud! Hei! Akkurat ligger det med noen som meg, du. Helt tydelig. Klar med? Thank you! Hva heter du? Ida heter jeg. Ida heter du? Ja. Du er fra Oslo? Det er jeg, det stemmer. Eller jeg er fra Ski, egentlig, men jeg bor i Oslo. Si at du er fra Frosta. Jeg er fra Frosta, da. Det er fra Krokstad? Frosta. Frosta, ja. Okay. Det er en liten bygd, 2500 innbyggere, så jeg forventer ikke at du vet om det, men jeg flyttet nå til Oslo, jeg også. Ja. Så det, kanskje vi, det bringer litt. Bringer oss sammen, kan vi? Ja, kanskje. Håper det. Hvor i Oslo, da? Akkurat nå bor jeg på Kjølmen. Kjølmen. Herlig. Du bor? Birkelund. Løkka. Løkka er fint, da. Ja. Trives på Løkka. Jeg gjør det. Før 10. Etter 10 så jeg liksom, synes jeg det er litt sånn halvshady. Shady, ja. Det er ganske shady, faktisk. Det er litt det. Har du sett en mikropenis før? For hvis ikke, så står tilbudet. Jeg har noe med å komme. Ok. Jeg er litt nervøs for akkurat den gaten her. Ok. Han legger det ganske sykt. Ja. Men hvis det skal bringe oss noe videre. En mikropenis. En mikropenis. Er det noe som, da er det liksom no-go for din, eller? Det må bli no-go, ja. Åja. Det er no-go! Tilbudet står. For hva er sånn average size? Oi, det er et godt spørsmål. Jeg har aldri tatt frem en lineal selv og målt, liksom. Så det vet jeg ikke, skal være helt ærlig. Så den minste? Minste i centimeter? Ja. Oi. Da må jeg bare si noe tilfeldig, liksom, altså. Ok, ja, men da vet du hva, har du noe... Tilbudet står da, ja, okay, sånn 3-4 centimeter, det kan gå, men i hvert fall, veldig hyggelig å bekjenke. Vi gjør jo at han ikke får dates da, det er sånn, du går uten å ta mikropenis. Minigolf, vi kan spille bowling, det er mye å finne på i Oslo. Det er helt fantastisk, er du god eller? Si at det var bare kødd med penisen. Nei. Jeg er ikke så god, men akkurat med kølla så er jeg god for at det var egentlig kødd. Det er med mikropenisen. Jeg har ikke mikropenis. Du har ikke det? Nei, jeg har en par og 20. Ok. Par og 20 er rigert. 20! Stenka! Ja, men det er bra, det liker vi. Ja. Ja. Hvor mange partnere har du hatt? Hvor mange partnere jeg har hatt? Ja. Gjett. Jeg tipper 22. De gjetter 22? Mm. Det er ikke så langt unna. Ja. Det er veldig nemlig. For da takler du en på 22 da. Ja. Ja. Ok.
Hvordan går det med familien? Hvordan det går med familien min? Ja. Nei! Ok. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Oi, sorry, nå tråkket jeg på foten. Det går helt fint. Jeg takler det. Flott. Takler det neste. Herlig, lykke til videre. Takk for det. Vi snakkes. Bodycount burde man ikke... Nei, det gjorde han frivillig. Nei. Du vet at du får vente i 20 nå, Henke. Hæ? Du får vente i 20 nå. Ja, han måtte jo da. Når jeg skulle først lyge om mikrobølgelsen, tenkte jeg at da må jeg kjøre motsatt. Ja. Da må jeg kjøre så, opp. Snittet er liksom på... 14. 14, ja. Jeg føler kanskje at hun sier ja. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg fikk feelingen at hun var litt keen. Åpningsdelen med nakken der. En kjendis. Nei, jo, den var lett, synes jeg. Ja, det var god. Det var liksom lite stikk, litt funny. Neste nå, så tar du hode, skulder, kne og tå, og så får du hun til å gjøre det. Ok. Og så steller du deg bak, og så ser du på rumpa hennes. Det skal jeg fikse. Oi. Hallo. Hei. Fin nå. Før vi slår oss til, en liten dans. Hode, skuldre, kne og tå, kan du gjøre? Ja, ja. Ok, jeg kan vise deg først da. Ok. Hode, skuldre, kne og tå, ok? Og så okay, ja, er det din tur. Ja. Hode, skuldre, kne og tå. Ok, nå slår jeg ned. Hva heter du? Henny. Henny? Henny. Henny? Jeg heter Henny. Du heter Henny? Ikke. Ikke jeg er Henny, jeg heter Henrik. Hva bringer jeg hit, Henny? Nei, jeg synes det er gøyere på date, da. Jeg elsker date. Og du er en dater, da? Ja, ja. Men det er sånn at du dater mye på siden akkurat nå? Ja. Hvis vi drar på date, da, får en bra connection, da drar du på en ny date, da? Eller er det sånn at da kanskje du holder deg litt mer til oss, da? Nei, jeg holder meg hvis det er en bra date. Og du gjør det, ja? Ok. Ja. Er du spontan? Jeg er spontan. Jeg er jo fra Tyskland, opprinnelig. Åh, du er det. Min kan du snakke tysk? Hva sier Stia? Ich heiße Henrik. Spør om hun har vært på afterski før. Har du vært på afterski før? Nei, har du? Aldri. Herregud, jeg har laget en afterski låt. Og du har det på tysk? Jeg er på tysk, ja. Ja. Ta låta. Syng, ja. Syng låta. Ok. Ein! Ok, du må telle ned. Ein, okay. Zwei, drei, okay. Vier. Ok. Ein, zwei, drei, tein. Au! Haha, da byr! Unterheist! Ja, nydelig. Fint. En av dine favorittlåter. Absolutt. Det er det. Skal vi høre på den? Du må legge ut på Spotify. Jeg skal legge ut på Spotify. Gjør det. Hør om du kan følge deg på Instagram, vær så snill. Hva heter du på Instagram? Henny Maria. Hæ? Henny Maria. Henny Maria. Hvor mange følgere har du? 3000 nå. 3000 er bra, da! Du er mye med. Jeg har 10 ganger. Jeg har 10 ganger. Åh, hva gjør det her? Jeg sa det. Du får meg oppover. Jeg skal få meg oppover. Du gjør det. Jeg får den ofte oppover. Du gjør... Ja. Ja. Good! Nice. Perfekt! Takk. Men du gleder ned. Veldig gleder. Yes. Hei. Hva da, boom? Hva er det her? Jo, er det ikke jo? Nei. Å, nei, det er ikke jo, det er sikkert. Jo. Hun er ikke på følger på Instagram, obviously. Hun er en clout demon. Hun flirer ikke så mye, da, som hun likte å gjøre. Jeg følte at det var en bra date, men dere... Bra date. En bra date? Hva? Dere synes ikke? Det er ikke average, det er greit. Det er greit å se mellom, men... Det var grei. Hvis det her er bra, så lurer jeg på hva som er dårlig. Hei! Hei, hei! Hei, hvordan går det? Det går bra. Det går bra, hva heter du? Rebecca heter jeg. Rebecca heter du, ser bra ut? Takk, du også. Nesten ikke bra ut som meg også. Ja, ikke sant? Du, jeg glemte å flytte skoene mine, kan du knytte den? Greit. Det er en syk start, ass. Det er lettest. Så mens du gjør det, jeg var nettopp på en ferietur til Tenerife med Bovin. Du vet om Bovin? Ja. Ja, du gjør det, ja. Ja, for det er kompisene mine. Hvor mange følgere har du på Instagram akkurat nå? 1003, tror jeg. Ja, da har du akkurat ikke mye som meg. Nei. Så blir jeg nærmere meg 200 på TikTok akkurat nå. Det synes jeg er fint. Det blir noen VG-artikler her og der. Ja. Hvis jeg skal snakke om 200, litt mer 200 i banken. Ok. Det må jo være innenfor. Jo, ja. Ja, hvis du er på date, du er jo ikke inn på at han som... Du vil ikke splitte regninga. Spør om hun kan striptease på deg. Nei. Nei, Gud! Nei, ikke gjør det. Men, når vi først er på date... Ja. En striptease, det er ikke noe som du er... Du føler ikke at det er det første du gjør når du er på en sånn liten speed date? Jeg føler ikke det er helt det man gjør på første date, egentlig. Ok, da dropper vi det. Okay. Mere du vil gjøre på meg, da. Hugger du ikke første date på middag, eller kjører du? Er liksom sånn her situasjonen at du bruker å sitte på første date? Om det her er sånn, ja, hun er med på det her flere ganger i uka. Hver uke! Nei,
Nei, jeg pleier å gjøre noe da, aktivt liksom. Aktivt, ja. Minigolf? For eksempel. Bowling? Ja, klatring også. Er du god til å klatre? Ja, jeg har klatret litt. Det er bra pover. Hæ? Du har klatret litt med engeren der. Ja. Bra grep i tæren og... Ja da. Det er bra, da er en liten vildkatt da. Kanskje. Som har bra grep. Det er helt jævlig, ass. Det her er... Nei, jeg må kutte. Kutte her, ass. Hei, det er for vondt, ass. Jeg klarer ikke å sitte, jo. At jeg skal ut på YouTube. Var det hyggelig? Hyggelig. Åh, for faen. Åh, det dritter meg ut. Ja. Kød, du er verdig. Det har aldri skjedd noen dritter seg ut så mye. Ah, det er helt jævlig, ass. Nei, det der gikk ikke bra, Enkip. Men nei, det også? Ja. Prøv et ja nå. Bare prøv, vær skikkelig prøv å ydmyk. Gå for et ja. Og, så ikke vær deg selv. Ja, med andre ord. Ja. Målet må nesten være å ende opp i samme stol. Ja. Målet må nesten være å ende opp i samme stol. Nei! Hei, du har sett før. Ja, ja, ja. Bytryne. Bytryne, som at jeg er med. Hvordan er det? Nervøs? Litt full. Litt full? Åja, du har drukket. Ja, for klokka er jo 12 på en tirsdag. På en tirsdag. Mm. Det er helt innenfor. Jeg er full da. Ja. Men ja, hva gjør du om dagen? Jeg jobber. Du jobber, ja. Jobber veldig mye, eller? Ja, i hvert fall nå i juletider. Ja, hva jobber du sånn? Herreklesbutikk. Herreklesbutikk, ja. Kommer mye folk inn, da. Kjenner mye kjekke gutter, da. Ja, ja. Men det kjenner sikkert mange som er mye kjekke inn med akkurat inn der. Du er veldig kjekk, da. Og du syns det, ja? Ok. Ok, du syns det, ja. Han har jo ingenting å prate om. Jeg føler at både damer og menn burde snakke mer om. Kanskje du skal sette her, sånn at du får... Åja, oh, ja, ja, jeg kommer. Ok. Oi! Ok, ja. Whistler? Livet. Ja, livet. Hva tenker du? Det er herlig. Nei! Nei! Det er herlig, ja. Lev bare én gang. Må gjøre det beste ut av. Lev bare én gang? Gå for et kiss, gå for et kiss, gå for et kiss. Du må stryk her, Henrik. Du må stryk. Gå for et kiss, gå for et kiss, gå for et kiss. Du må stryk her, Henrik. Du må stryk. Litt av kyss på siden. Det er din hero-journey. Alle må treffe bunn før de kan gå opp igjen. Hva ville hun egentlig ikke? Hun dyttet han. Dyttet hun? Ja. Ok, veldig hyggelig. Ja, veldig hyggelig. Så jævlig. Nei, du kommer ikke her og sanker high-five. Så dere til, eller? Ja, det var bra. Jeg spurte å kjøre på skien, og så bang, smettet han rundt. Men den awkward hånda her, da. Jeg kjørte, jeg hadde her, og sånn. Og du hadde der også, sånn, ja. Ja. Bare vær helt... Prøv å være charmerende. Prøv å ikke være dritklein. Backflip er kult. Ja, jeg starter med det. Backflip er jævlig kult. Du jobber ikke på Carling, så du trenger ikke å ta backflip. Det er jo beste måten å sjekke opp damen på, er jo backflip. Nei! Nei! Hei, hei, hei! Å, det er sånn energi, altså. Må jeg få ut, sorry. Jeg tror jeg møtes før, faktisk. Sånn, ok. Hva liker jeg å gjøre på fritida? På fritida? Ja. Nei, jeg møter på deg på Skaugum på onsdager og... Åja, du er en liten Skaugum-skrømt, ja. Ja, det her er bedre. Nei, jeg er skuffet. Hva er favorittdrikken din? Drikken min? Ja. Det blir pils. Favorittdrikken er pils, ja. Ja, for du kommer fra litt sånn ut på bygda. Jeg er fra Sørlandet. Du er fra Sørlandet, ja. Karlsberg eller Dals? Eller Frydenslund. Frydenslund? Mm. Frydenlund kaller vi fra der jeg er fra. Åh, venter på latter liksom, og så kommer det ikke noe. Ja. Du har nettopp blitt til Oslo, hvor bor du da? Lillesand. Lillestrøm, ja. Lillesand? Lillesand. Det er fint på Lillesand. Har du vært der før? Ja, jeg var på, i bunnprisen her. Det har vært litt. Nei, Lillesand på Sørlandet liksom. Åh, ja, på Sørlandet. Du er fra Sønland, ja. Hvor på Sønland er du da? Åh, herregud! Nei! Nei, don, ass. Det er ikke hva. Nei. Du... Lille sånn. Med det. Ok. Litt av en date. Mye latter. Vi snakker på skogen. Ta en ny backflip. Bare gjør. Vent litt. Satt henne. Skikker du det? Føler du det? Ja, jeg føler det. Føler du energien?
hyggelig. Det er veldig hyggelig. Og så Lillesand. Lillesand. Vi snakkes på Lillesand. Ja. Ha det. Ha det. Fy faen. Vi har aldri snakket med damer, du. Faen også. Jeg klarer ikke å holde samtalen. Nei. Du har aldri holdt en samtale, virker det sånn. Og det er 10 av 10? Ja. Ja. Da får jeg ingen, da. Jeg tipper du kanskje får en eller to, ass. Du er fra Lillesand på Sørlandet, ja. Hvor er du fra på Sørlandet? Hva, du studerer psykologi? Hva studerer du? Åja, psykologi. Er du keen på å bli kjendis, da, eller? Jeg har så godt underviss, ja. Eller gå for dem du kanskje fikk til å holde en samtale med. De må i hvert fall være flinke til å prate, for du kan ikke. Runde 2! Nå er det på tide at Henke skal ta sitt valg. Hvem får bli, og hvem må gå? Nå er det slaktet. Nå ligger det foran meg! Det er seremoni. Uansett hva han gjør, så er det bare kleint! Du kan stå. Du kan ta et skritt fram. Læreren. Jeg strøk på skolen. Gjorde du det? Jeg har litt dårlig erfaring med lærere. Ok, du kan stå. Du kan stå. Du kan ta et steg fram. Åh, det er jo... Det er så jævlig. Det er jo vondt, ass. Ok. Du kan stå. Du kan stå. Du kan stå. Du er murings. Men. Men. Du kan stå uansett. Ok. Siste damme ut. Du må ta et steg fram. Og dessverre, det er alle som har tatt et steg fram. Dere er ut av konkurransen. Nei, fy faen. Konkurransen. Konkurransen om meg. Ja. Dere er ut av konkurransen. Tre er bordet snudd på hodet. Hvem vil bli, og hvem vil gå? Boom! Nei! Boom! Alvorle! Nei! Hæ? Dårlig Rissian! Riss! Det er så ufortjent! Kling! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Slå, slå det! Kling! Easy! Fuck you, Oscar! Fuck you, Baris! Wow! Ta fra følger han, så er det null. Fuck you, Baris. Ta fra følger han kronen, da. I siste runde skal jentene svare på et spørsmål fra gutta på bakrommet. Så er det opp til Viken hvem han ønsker å gi rosen til. Ok, Henke. Nå skal du spørre damene hvorfor de faktisk er keen på å date deg. Ok, de var faktisk ganske hyggelige på bakrommet. Enkelt spørsmål, men litt vrient. Hvorfor er dere egentlig keen på å date meg? På å date meg? Fordi du er jævlig morsom. Og kjekk. Ja, det er ikke krangel på det. Fordi du har en veldig pen rose som jeg har lyst på, og du er veldig pen. Jeg har aldri datet en Rosenborg-supporter, så kanskje dette skal bli første. Åh, hva gjør du egentlig på? Molde. Du var veldig mye søtere enn jeg trodde. Eller sånn, hyggelig. Så, hyggelig, ja. Du, jeg trodde du skulle roaste meg, men det gjorde du ikke, så fornøyd med. Aldri vært en roaster. Egentlig aldri vært. Så, ja. Veldig kjekk, veldig morsom. Og så bor begge til Oslo. Så det er god mulighet for å møte senere, da. Ja. Ja, det gjør jo det. Ok, læreren. Ja, læreren synes du var en hel vibe. En god vibe. Og jeg tenker at jeg kunne lært deg en ting og to på privaten da, vet du. Nei, vi visste jo ikke hvem som kom til å... Altså, hvem vi skulle date da. Men når det var du som var foran oss, så synes jeg du har god energi.
Jeg tenker at du gir veldig godt humør og så jeg vil gjerne ha en date til. Sjukt å få så mye komplimenter når han har verdens tidenes verste date. Ja. Med alle. Du kjører den scenene dine, ja. Hjelp Paradise Hotel, eller? Ja, jeg skal skape spenning, nei, nei, nei. Liksom. Hva skal man gå for, da? En brunette, seks blonde. Okay, don't worry. Hey, hey, hey.